Yeah. 4 years, 29 Oktober. Come on. Yes, sir. 4 years, yeah. 4 years in the making. I don't care, but I'm a star in the making. Yeah, 4 years in the making. Yeah. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. The shit I do is real, ain't no pretending, that's for sure. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. I will never stop unless I'm laying on the floor. I picture myself in a big ass Range Rover. Been around the world, I'm thinking about it. Picture myself with a star on the boulevard, working hard, I cannot be stopped. I picture myself in a house with my mama. Bought that shit for her and really want no drama. That's the shit I work for, I don't really want no more. But I do need all my boys in the club, we'll be back and forth. Yeah, we'll be back and forth. Posted in the club, it's time to roll, you gotta let them know. Ain't got no time for bullshit, keep it real if you gon' hate some more. I cut you up, it's nothing to me, then I told them. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. The shit I do is real, ain't no pretending, that's for sure. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. I will never stop unless I'm laying on the floor. Took a left, yeah, now I'm in a mess, yeah. Don't know what I'm saying, all I know is I'm the best, yeah. Do you listen? Get the message. I only wanna see you face to face, I don't like texting. Talking for me now, it's alright now, now you're out of sight. Bring it back, girl, out of sight, I cannot see you anymore. I wanna fuck you on the floor, I'm on the devil's floor, and now I miss it. Tell you anymore, but girl, I miss it. I wanna love you like it's 2006, so convicted. Remember when you told me you were never gonna leave it, and then I saw you leave it. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. The shit I do is real, ain't no pretending, that's for sure. You thought it was over, but I wanted more. Started as a loner, now I'm on the road. 4 years in the making, look how much I grow. I will never stop unless I'm laying on the floor. Yeah. Woo. 4 years, 29 Oktober. Let's go. Come on. Yeah. Yeah. Ay. Lay low. November. Yeah. Turn up. Yeah. Hit that bass, yeah. Hit that bass, yeah. Hit that bass, yeah. Me and my team, we tryna lay low till we crack the code, and if the door is gonna stay closed, kick it on so Figo. Stack this money up like Lego. I feel like Bezos. I'll only kick it if you make the way. That's a case closed. First of all, I could never fake it. Yeah. I want some dimes 'cause I don't like the basic. Yeah. We both got problems, differences, I face it. Zoom, zoom. Spaceship in the sky, we racing. Light my blunts, all of my bitches light up. She be in her feelings 'cause my last night is up. It's a memory and we got litty fire. I'm not her only that she sleeping with, and she a liar. They don't like to see me elevate. They don't want me seeing better days. Till I make it, they gon' love to hate. All the money I'ma generate, biggest party we gon' celebrate. Only up 'cause we have faith. Groupies tryna slide on my page. In my dream I was stuck in a maze. You said that you was a, but when I call it goes straight to 7 months now. You ask if I'm too late. You said that you was a, but when I call it goes straight to 7 months now. You ask if I'm too late. Me and my team, we tryna lay low till we crack the code, and if the door is gonna stay closed, kick it on so Figo. Stack this money up like Lego. I feel like Bezos. I'll only kick it if you make the way. Me and my team, we tryna lay low till we crack the code, and if the door is gonna stay closed, kick it on so Figo. Stack this money up like Lego. I feel like Bezos. I'll only kick it if you make the way. That's a case closed. Yeah, we outta here.
til episode 6 med Radio Borgen. What's poppin'? Vi sitter her What's poppin'? med Vuko LBK. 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 Dere er jo to solartister, Yes. men dette er første gang vi har to artister samtidig i radioshowet vårt. Det er spennende. Dere jobber veldig mye sammen, eller? Vi prøver så mye, altså vi jobber mye i samme studio, og da blir det ofte at vi møtes og lager tracks sammen, og så får vi ofte til mye bra. Når har det her begynt da? Damn, når begynte det her egentlig? Vi Jeg lurer to på sammen, Nei, altså, vi møttes for Agenda X, husker jeg i hvert fall. For cirka 3 år siden, 3 år siden. kanskje. Ja. 3 år siden, og så, men vi startet å lage musikk sammen for kanskje 1,5 år siden. Ja, eller noe. det var mer 1,5 år, sånn 2 år siden, men det begynte å komme ut i år. Hvordan ble dere kjent da? På studio faktisk, der hvor vi begge lager musikk, eller ofte, da vi startet opp begge to, og så er det sånn, det er et sånn antirasistisk senter i byen, og så der vi ble kjent, og så hadde vi show der og linka. Ja, så vi ble kjent med andre folk der, og så på en måte via de så ble vi kjent med hverandre, og så bare klikket det liksom. Vi hadde Ja. den kjemien, og ja, det virket som at det kunne bli noe. Men vi ville ikke rushe det. Jeg følte sånn, jeg hadde lyst til å bli kjent med karen først, og bare tenke, funker det, eller funker det ikke? Ja. Skjønner du? Det høres ut som et forhold akkurat nå. Ja, My det- bad. I ain't trying to say that. Fikk det for mye, bro. Hey, let's just be clear here. Vi er begge, hva skal jeg si, heterofile. Ok, anyway. Hvordan har det vært å ha noen å jobbe så close med musikk med? Jeg føler det hjelper mye, både for begge to, at man blir inspirert av begge sin stil, med tanke på at vi har forskjellige stiler selv om det matcher bra sammen. Og da tror vi begge kan lære mye av det, og vi har begge forskjellig erfaring med musikken og starte opp annerledes. Og Ja, jeg føler at det er alltid noe du kan lære av den andre. Selv om kanskje vi har litt forskjellige typer erfaringer og ikke kanskje like mye erfaring, så er det på en måte, det er ting som passer bra sammen, som han sier da. For eksempel når det kommer til det han driver med, så er det mer sånn, jeg blir mer open-minded for å lage sånn type musikk når jeg hører han lage det på en måte, skjønner du? Det er mye sånn, ja, ting blender sammen bra da. Hva er noe du har lært av hverandre? jeg har lært, altså med tanke på nå i det siste, med liveshow spesielt, få fram energien i crowden og liksom basically bare gi faen og bare kjøre på. Og ja, i stedet for å være sånn genert som jeg ofte har vært, i hvert fall i starten, når jeg startet med musikk, så var man helt annerledes. Man lærer av tiden, ikke sant? Og jeg tror det er noe jeg tar med spesielt, da, at å liksom holde energien oppe og få med publikum. Hvor lenge er det du har drevet med live performance nå? Nå i desember, når desember kommer, så har jeg drevet med live performance i 4 år. Men for 4 år siden så var det ingenting i forhold til det der nå. Jeg føler at folk som så meg for 4 år siden, som jeg har hørt av andre folk, de kjenner meg ikke igjen hvis de ser meg live nå. Så jeg tror det er en big upgrade. Det er noe du lærte mye av Vuko, eller? Ja, nå i det siste året så har jeg sett han live og tenker, shit ass, han får det til liksom. Så Stop it, don't say that. I'm blushing. man må det. Nei, så jeg føler man lærer mye av det, og da er det så ser man også andre artister, ikke sant? Ikke bare han, men det er liksom, man ser andre folk som har fått det til og gjort det lenge, og da vil man joine det da, og liksom få publikum da, og få lage noe liv. Altså, jeg synes han har en veldig bra work ethic, føler jeg. Med meg så er det mer sånn, det kan hende at jeg på en måte skriver på en låt, og så kan jeg bare legge den fra meg på en måte, og bare tenke, jeg fortsetter senere, og så bare gjør jeg ikke det. Mens med han så ser jeg på en måte at han er sånn, ok, i dag skal jeg lage en låt og skrive en låt, og så bare ser du han liksom fullføre hele den prosessen, og jeg føler at det er mange artister som sliter med det, sånn sett, så det er mye å hente derfra, føler jeg. Og samtidig, vokalen hans er veldig grove, folkens. Han er undervurdert, ok? He's very underrated. Så ja, jeg føler jeg kan lære mye der også. Hva er noen av triksene du har lært for å gjennomføre prosjektet fra start til finish? Noen av triksene, det er vel å bare go with the flow. Jeg føler at det er veldig mange som overtenker og tenker sånn, oi, jeg må få det til å høre sånn ut, eller jeg må skrive det om det her, eller sånne ting. Så kanskje det å bare, for eksempel, måten jeg gjør det på i hvert fall, er at jeg går inn og så bare kommer med toplines, melodier og flows. Jeg finner flows på selve sangen. Det er du god på. Det er også noen er god på å få flows med en gang. Ja, så det er liksom det jeg har prøvd å mestre da. Så det er det første, og så etter det så bare fyller du ordene, og så bare får du vokalen til å høre seg grov ut da. Får det til å passe inn. Jeg vet ikke, what else can I say? Men hvordan har dette året her vært for dere som artister da? Jeg føler at jeg i hvert fall, sikkert du også, har lært mye nå etter koronaperioden og under koronaperioden, og liksom hvordan bli bedre, hvordan bli en bedre person og artist. Og du lærer mye av deg selv, og jeg føler at hvis du som artist der ute har
jobbet med musikk under koronaperioden og ikke blitt en bedre artist, så vet jeg ikke hva du har gjort. Det er altså sånn faktisk, fordi da er det sånn For mye Netflix. Ja, men da er det for mye Netflix, og du har tiden, du har blitt sperret inne, og ingenting har skjedd, ikke noe skole, ikke noe jobb, ikke sant? Du har sikkert mistet jobben din, liksom. What nigga, you laughing? Og da er det sånn, tiden kan gå til musikk, og hvis du ikke har blitt en medartist, så vet jeg ikke, altså. Nå glemte jeg hva spørsmålet var. Hvordan året har vært? Ja, alt i alt har det vært veldig bra. Jeg føler at nå også, når det har åpnet opp igjen, så er det digg med performances og ha det gøy igjen. Noen milepæler? Det er vel Konfetti. En av låtene på grunn av at jeg husker at jeg performet den låta. Det var en helt annen bit på vokalene. Bare en vakker dag så ble jeg hittet opp av 2 produsenter fra Russland, som gjør det virkelig bra der da. Ja, de reachet ut til deg? Ja, de reachet ut til meg, og så ba de meg sende noen låter, og så sendte jeg Konfetti, og så bare tenkte de, wow, vi må gjøre noe med det her. De hadde så mange kreative ideer rundt det, så jeg føler at det er liksom noe jeg tar med meg videre, fordi den låta ble skikkelig grov. Ifølge meg, det er noe about anybody else, men hver gang jeg performer den, folk elsker den, så det er noe spesielt med den låta der. Jeg føler for meg også, det er en track som kommer nå som heter 4 Years, og den synes jeg er veldig kul, fordi som sagt så har jeg lagt musikk i 4 år, og det er det den er inspirert av. At jeg har jobbet i 4 år og fått til de tingene jeg har fått til. Og det handler om liksom mine tidligere forhold, liksom familie, venner og musikken i seg selv, og jeg føler jeg har fått alt til veldig bra pakket sammen i denne låta, sammen med melodier og ja. Når er det den kommer ut da? 29. oktober. Neste uke. Oh yeah. Og jeg er uka før deg med Go Back. Så Go Back, den handler mest om at jeg føler som en artist og som et menneske så har jeg vært veldig sånn tilbaketrukket, veldig sånn at jeg på en måte ikke vet hva jeg kan tilby. Der jeg på en måte ikke visste hva min verdi var som en artist og som person. Så jeg føler med den låta så er det mer sånn at jeg er ferdig med alt det bullshitet som har skjedd tidligere. Jeg er klar for å gå fremover. Jeg er drittlei av å gå bakover og tenke på fortiden. Jeg har lyst til å liksom tenke på fremtiden og gå videre. Så den låta handler veldig mye om at jeg ser på fortiden da, fra nåtiden liksom, og så er det mer sånn, shit, jeg er glad for at jeg har kommet meg hit nå liksom. Man må faktisk, hvis man skal få til ordentlig musikkindustrien og andre industrier som trenger mye tid og work, så må man fokusere på seg selv, og som noen har sagt til meg, du må være egoistisk på en bra måte, du må ikke misforstå, men man må liksom, man må tenke på seg selv og liksom se fremover, og liksom kutte ut folk som ikke vil det beste for deg, og som ikke vil det samme som deg også, føler jeg. ILBK, du har en ny single ute nå, sammen med André Norbekk. Norbekk, ja. Yes. Hvordan kom det til spillet? Jeg jobbet på sangen selv som en solosingle, og så hadde jeg refreng, første vers og refreng, og så manglet jeg andre verser. Så André bor nå i Aten, så flyttet han over til Norge, så tok han med i studio, det var i sommer, så skulle vi se en EM-match ute i byen, og jeg tror det var Italia som spilte mot en. Det var ikke finalen, men det var liksom semien eller noe sånt. Og så kom han til studio sammen med Renato også, så viste jeg han sangen. Jeg har en ny track, jeg vet ikke helt hva jeg føler om. Den var ikke ferdig mixet og sånn, liksom, men det var dope track, det visste jeg. Og så hører han den og bare, oh shit, liksom, la meg bare spille verset mitt, og så får du se om du liker det. Altså hvis det er dope, og du liker det, så legger vi den ut som en single sammen. Og så spilte han inn, og jeg bare, fuck, det er dope, ikke sant? Så ble han med på andre verset, og så ble det en låt. Altså. På samme kveld? Ja, altså det tok sånn 10 minutter. Jeg tror han brukte sånn 5 eller 10 minutter på å skrive det, og så 10 minutter på å recorde, altså hovedvokalen og adlibs og alt sammen. Og så mixet han det, og så tenkte jeg, fuck, det der er dritfett. Du gjorde nettopp tracken enda bedre, ikke sant? Så shoutout André Norbekk. Ja, shoutout oss. Han er veldig for real, han er next level. Han kommer til å bli big. Ja, for real. Så, work ethicen der er unmatchable, for real. Du hørte det her først. André Norbekk. Shoutout, boy. Hvordan ble dere kjent da? Han hadde en minitour i Norge, og så ble jeg invitert til å spille på den. Og det var i Årnes, der hvor han er fra. Det er sånn en time eller 45 minutter unna Oslo med tog. Og så spilte jeg på den, og da var det sånn, vi hilste ikke sånn ordentlig, vi bare sånn yo, ikke sant? Og så spilte jeg, og han spilte, og så var det egentlig. Men så har vi chattet litt mer, jeg hittet han på Instagram, og så har vi bare gått litt frem og tilbake, og så nå siste måneden, siste halvåret, siste året, så har vi blitt veldig godt kjent. Jeg ble jo kjent med han via deg, faktisk. Ja, det er det. Ja, og broren din litt. Ja. Så jeg visste ikke så mye om han, men jeg husker i hvert fall, jeg hørte musikken hans, jeg digget det, og allerede første gang jeg møtte han, så bare, det var nesten som vi hadde kjent hverandre som 10 år. Det var så naturlig, så jeg digger han. He's like a brother, you know what I mean? He's like a brother, yeah. Det har jo en relativt ny single nå også, sammen. Hold on tight. Litt om den, hva er det den går ut på? Ok, så
Jeg husker jeg recordet den her faktisk 4 på natta en eller annen gang, hvor vi lå og sov. Jeg bare, I have to record this shit right now. Jeg synes den var grov. Så jeg recordet refrenget, og så bare, det her faktisk den første collaben vi to gjorde. Husker du? Fordi jeg tenkte sånn, jeg må ha en artist på den låta her, for jeg likte refrenget så mye. Så jeg bare tenkte, hvem kan jeg ha på den? Og så bare tenkte jeg, det føltes mest naturlig å ha deg på den, med tanke på musikken du slapp. Så var litt sånn lignende på en måte. Så jeg sendte den til deg. Du gjorde greier på verset ditt. Det som er morsomt at jeg recordet mitt vers, når det desember 2019? Nei, 20... Jo, det var 2019, det var ikke 2020. Jo, desember 2019. Jeg recordet mitt desember 2019. Før covid. Ja, før covid. Før alt det der. Jeg recordet den i desember, og den kom ut forrige måned. Ja, august 2021. Ja, altså, Nesten 2 år senere. Det er sykt. Men vi måtte få den så perfekt som mulig. Og så lagde vi flere tracks, og da droppet vi Been a While før det også, som ble laget etter Hold On Tight, og det var liksom andre prioriteringer mellom oss imellom det. Men anyways, låta, kort forklart, så er låta, det handler om kjærlighet, heartbreak, der det er liksom sånn, du er med en jente, men du vet at det kommer til å bli en berg-og-dal-bane. Det er med følelser, skjønner du? Der det går fra positivitet til negativitet, til hva skal vi videre til, alt det her. Så det er liksom det, hold on tight, this can be a rollercoaster ride. Så det er sånn, ja. Hun går gjennom mye, jeg vil være der for hun. Men samtidig så vet jeg at det kan skade meg også. Jeg føler mange kan relatere. Det er nettopp det. Been a While skal dere ta om litt. Hva er noen temaene der da? Altså... Hovedsakelig så det du hadde en greie med en person, ikke sant? Noe romantisk. Det førte til, altså dere slo opp, et eller annet som skjedde. Og så sier vi i refrenget, you know it's been a while. Det har vært en god stund siden vi var en greie, ikke sant? Og man savner det, og vi begge synger om tidligere experiences. Du trodde det var den rette, men så bare finner du ut at det ikke er den rette. Helt på slutten, og det er litt trist, du tok feil, ja. Og det tok så lang tid før du fant det ut. Det er det som er det triste med det. Du har brukt så mye tid og investert så mye tid i den personen her, og så bare finner du ut, shit, det er ikke... Det kan føles som liksom last time, men at du liksom kaster bort tid, men jeg føler samtidig, selv hvis du har hatt et forhold som ble mislykket, så det ikke mislykket på en måte, fordi du har lært mye av det, ikke sant? Experience, og du hadde jo en bra tid selv om det endte dårlig, føler jeg. Men, så det er mye romantiske temaer da. Som dere som artister, det dere går for? Litt sånn følelser og skrive om ekte ting som dere har opplevd da. Jeg føler jeg går mer for den romantiske veien enn det han gjør. Jeg føler han mer sånn, han mer hard, mer sånn... jeg vil nok si jeg er litt mer sånn, han litt mer sånn loverboy, mens jeg er litt mer sånn, I don't give a fuck, like, you coming home with me tonight, or you not, I don't give a fuck, skjønner du? Så det er den... Future og... Future, det var det, yes! She belongs to the streets! City boys! City boys up! City boys up! Til slutt, før dere hopper i boden igjen, har dere noen kommende prosjekter av en? Jo, jeg slipper, som sagt, som vi snakket om, det er 22, tror jeg faktisk, fredag. Så Go Back kommer ut da, og neste måned så kommer Lay Low. Så ja, det blir dope as fuck. I'm excited. Som jeg nevnte i sted, 4 Years som jeg snakket om, den kommer ut 29. oktober om 1 uke. Og ja, det jeg føler, kanskje det er en av mine beste låter, kanskje den beste. Så den er jeg veldig hyped for, og det det bare å se opp for. Noen gigs, events? Vi spiller mye ofte ute i byen, så det bare å følge med egentlig når vi legger det ut, så... Ja, altså jeg er klar for 2021, liksom shutdown. Året ikke ferdig. Så fort jeg får en... Året startet nå, når det åpnet, det startet nå. I just need a crowd in front of me. Vi skal ha 12 måneders arbeid på 3 måneder. Ok, gutta, vilt. Veldig hyggelig å ha dere i studio her. Tusen takk for at vi kom med, ja. Vi gleder oss å se hva dere har fremover de siste 3 månedene av året her. Tusen takk. Ja, tusen takk. Setter pris på det. Så får vi sikkert ses på innsyn en annen gang. Yes. Det gjør vi, vet du. Radio Borgen up. Radio Borgen. Peace. Peace. Yeah, we out here, Radio Borgen. Been a while, Vuko LBK. Yeah, you know it's been a while. You know it's been a while. You know it's been a while, been way too long, way too long. You've been my ride or die, but now you're gone, now you're gone. You know it's been a while, been way too long, way
same friends, but you still do not know me. So pretty but evil, I gotta stay holy. Whatever I say, if I'm right, if I'm wrong, I know she'll be down for the night in my room. We on a private plane straight to the top. You at the bottom, and I know you're gonna be watching. I got a package, better be there when it drop. It's either this or nothing else, I got no option. Listen, baby, wanna tell you twice. Got the stacks on me so you can stay the night. If you want to love, then girl, you missed your chance. Take a ride out with me to one night stand. You know it's been a while, been way too long, way too long. You've been my ride or die, but now you're gone, now you're gone. You know it's been a while, been way too long, way too long. You've been my ride or die, but now you're gone, now you're gone. Now you're gone. Got this song up in a while. It's going crazy. Going crazy. Radio Borgen, let's go. Radio Borgen, let's get it. Yeah. It's been a while. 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 Okay. It's been a while. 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 Radio Borgen, it's been a while. It's been a while. Baby. Yeah.